Radioresepsjonen, det er Steinar. Tom Stang, sjåfør, står utenfor. Hvor er du? Jeg sitter på kontoret og jobber litt, jeg. Jeg står her og putrer på tomgang. Kommer du ned, min venn? Ja, jeg kommer ned om 5 minutter, jeg. Tom. Du ta deg sammen, jeg bare kødda, jeg har ikke tid nå. Jeg sitter og jobber. Så du kommer ikke ned likevel? Nei, dessverre, jeg har ikke tid. Kan du ikke bare komme ned en liten tur? Vi kan dra ned til Tjuvholmen. Jeg vet om noen illegale hanekamper som går av stabelen der i dag. Ok da, jeg kommer ned om 5 minutter. Tom, ta det piano, og så jeg bare kødder med deg. Akkurat, så du kommer ikke ned? Nei, dessverre. Kan du ikke bare komme ned en liten tur? Vi kan kjøre ned til Frognerparken. Der kan vi legge oss på et pledd i solen, spille amerikaner og drikke hjemmebrenn. Ja, det høres veldig hyggelig ut, men jeg har ikke tid i dag. En liten tur bare. Du kan få komme ned og se på gallesteinene mine. Jeg har de her i handskerommet. Ja, nei, takk. Vet du hva det vondeste i verden er? Ja, det er gallestein. Riktig, og hvordan vet jeg det? Ja, du leste det i påskenummeret av British Medical Journal i 1998. Riktig! Mm. Vet du hva det 12. vondeste i verden er? Nei. Smøre inn kukken med honning og stappe den langt inn i kjeften på en bjørn. Ja, selv om den ikke biter? Å nei, den må bite. Mm. Hvis ikke, blir det i stedet det 5. beste i verden. Stod det også i British Medical Journal, eller? Nei, det har jeg selv erfart. Har du blitt sugd av en bjørn? Ja, en gang i Vassfare Bjørnepark i Flå i Hallingdal. Jeg passet selvsagt på at det ikke var unger til stede. Menneske eller bjørnunger? Bjørnunger, selvfølgelig. Det var fullt av unger. Det var jo midt i høysesongen, min venn. Du, jeg får nesten stikke her, Tom. Er du sikker på at du ikke bare vil komme ned en liten tur? Ja, ok. Da kommer han 5. Du, ro reka, Tom. Jeg bare kødde med deg. Ok, ha det bra, da. Lenge siden jeg hadde det bra. Du klarer deg, du vet du, Tom. Det samme sa kona mi før hun dro. Ok. Å, jeg husker den gangen jeg hadde det ok. Det var den beste dagen i mitt liv. Ha det. Ha det.